Samuel, hvordan går det på bygg? Hva gjør de andre på nå? Hvordan går det på bygg? Hva gjør de andre på nå? Hvordan har du det egentlig? Det var alt vi hadde. Takk for oss. Står oppreist. Veldig langt. Kommer vi ikke igjen noen gang? Det er helt perfekte dører for meg. Og maten er kjempegod. Spiser for det meste ris. Ha det! Hvem som skal være sau i julespill. Margrethe har meldt seg, men vi har sagt at hun har audition, så nå er vi dommer. Så nå er det bare å vente i spenning. Er du klar? Ja! Neste! Neste! Ok, nå kommer jeg. Bam, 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 bam. Margrethe, hva har du tenkt å gjøre for oss i dag? Jeg skal være sau. Sau? For jeg er overbevist om at jeg kan være en veldig god sau. Og jeg bare får aldri på sjansen til å være sau. Så ja. Nå har du sjansen til å vise dine enorme ferdigheter. Ok, den første ferdigheten er at jeg kan krype. Ja, vis litt mer krype. Sånn. Gå litt rundt på scenen. Okay. Sånn veldig overbevist med kryping. Ja, men... jeg lager sånne lyder mens jeg går, sånn som jeg også gjør. Åh, stakker. Ja. Jeg tror vi har sett nok, jeg. Hei, bloggen! Hei, bloggen! Hva er det vi gjør nå? Bokdagen! Åh, mamma. Det er en koreansk tradisjonell lek som vi lærer nå av disse her koreanene fra et universitet. Det er veldig gøy. Lilla lag vinner. De knuses. Hvis du ser tavlen der, så ser du hvem som leder. Jeg er den eneste. Jeg, Samuel, er den eneste som har truffet for vårt lag. Og Line, hva er det vi sier når vi bor med?
Ok, ha det bloggen! Sleigh bells ring, are you listening? In the rain, snow is glistening. Kan vi se ut vinduet nå? Beautiful sight. Spiltinger, dritkul. Det er awesome. Fint, ja. Ha det, Inge. Ha det, bloggen. Hei, bloggen. Hei, bloggen. Hvor er vi nå? Dette er vår femte videoblogg i dag. Hvor er vi på vei nå? Jeg vet ikke, skulpturer, Is og snø, skulpturpark. Det blir kult. Ja. Samle den eneste som er gira glad. Nei, hallo, jeg er veldig superglad og gira, men jeg vil gjerne minne meg selv på når jeg er i Thailand, og liksom synes at det er forferdelig at det er bra. Så vil jeg gjerne minne meg på at det er faktisk veldig forferdelig at det er kaldt også. Ja. Det er bare 5 dager i Kina, så må vi gjerne minne. 37 minusgrader. Åh, det er kult. Ok, hei da.